Jeg måtte jobbe litt med det, for jeg har møtt mange, men jeg kommer til André Hansen i mål. Som keeper, jeg stiller jo i 4-4-2, klassisk Lillestrøm. Og jeg tør ikke noe annet enn å velge en Frode Grodås. Mikael Lustig som høyrebekk. Dennis Schiller på høyrebekk. Erik Hoftun, Tore Gunnarsen og Mikke Dorsin bak. Kommer ikke utenom en Frode Kippe som stopper. Han har hatt dueller med opp igjennom årene. Henning Berg og André Bergdølmo på venstrebekk. Ben Skammelsrud som dyp sekser. Roar Strand og Ørjan Berg, indreløpere. På midtbanen så har du sentralt med Lars Bohinen og Tom Gulbrandsen. Jan Ove Pedersen er satt opp på venstre kant, da. Og Mamadou Diallo på høyre. Mulig kunne bytte side der. Men det var to spillere som var gode på den tida, synes jeg. Må jeg ha Pål André Helland som kant, høyre kant. Steffen Iversen og Harald Martin Brattbakk på venstre kant. Så det er et meget sterkt lag, de ville jeg ikke møtte en dag i dag. Og kommer vi ikke ut om en Mons-Ivar Mjelde da, og en Arild Sundgård som spissa. Så det her er et bra fotballag som de fleste norske lag har hatt trøbbel med, tror jeg.